Januar, februar og mars. Hvem har hundene? Mine døtre er per... Mine døtre er perfekte. Har sønn. Hennes. Noen katter. Min sønn har sønn. Sønn har fire døtre. Er. Noen er gutter. Noen er gutter. Hvor mange dager er... Hvor mange dager er det? Har de kattene våre februar er en kald måned. Vi har noen hvite. Vi har noen hvite katter.